i gang i dette øyeblikk. Kommer der, Camilla, kom. Startpunktet inn og nede ved flanken. Det er vel ikke mange av de voksne i publikum som hadde turt og kjørt det. Det er bra jobbet, Camilla. Anna Lotta kommer nedover der Camilla kjørte ned i renn og ser vi. Ser ut som hun også velger flanken. Er det... Nei, det ser ut som hun går lenger ned mot grippepartiet. Nei, hun valgte å kjøre trygt og godt og svinge greit rundt det. Anna Lotta kjører fint på skiviso.